God morgen. Ny dag, nye muligheter. Det er for tidlig. Da vil jeg bare ønske velkommen til en ny video. Og i dag så er vi, nå må jeg bare sjekke mikrofonen i. I dag så er vi på vei til Bergen. Jeg har vært hos Lottis et par dager. Er det bare Nasjon Bergen, eller? Da skal vi sitte oss i bilen. Da har vi stått opp relativt tidlig og spist frokost. Så da er det bare å hive seg i bilen og kjøre av gårde. Velkommen til Krøgsrad, eller hva det heter for noe her. Litt nett hvis vi er på Bergens beinsdialekt, vet du. Rådstad! Krøgsrad. Jeg kjenner ikke det, ass. Men det var et sånt sinnssykt kult sånt togspor her borte. Ja. Så vi tenkte vi skulle ta oss en liten pause. Og så kanskje vi skal fly litt drone, bare for ja, bare for å få noen kule shorts. Hallo? Altså, men Thomas i Drammen, han skjønner ikke dritt. Ja, jeg bare, hva faen er dette for noe dritt? Jeg kom til Østlandet, liksom. Bergen! Krøderen! Du må bare hisse deg. Du må bare hisse deg. Det krøderen! Gjør som amerikaner og tut i tunnelen. Jeg hørte ikke. Nei, jeg vil ikke gjøre mer. Jeg hørte ikke. Nei, det kommer biler bak oss. Da har vi kommet oss til Flå. Og her har vi funnet en stor bamsekar. Ja. Ganske bedre. Høyere enn de fleste norske bjørner. Ganske, ganske mye større enn en vanlig bjørn, ja. Jeg tror det er en meksikaner som har kommet inn i Norge. Nei, det er en russerbjørn. Ja, russerbjørn. Ja, det må være en russerbjørn. Velkommen til Bergen! Akkurat når vi kommer inn i Bergen kommune, så begynner det å regne. Det er jo sykt vittig. Sykt typisk. Ja, ah, typisk Vestlandet! Ja. Regn! Vi har sikkert inne, da. Sånn sikkert inn, tenker jeg. Welcome to Bergen! Yeah! Let's go! This is VIP, we don't fuck around. Do a shoulder. Okay.
Oh, this film. What the fuck had happened? Hold on. I didn't know this was filmed. Hey, can I få en Al Marco double beef meny? Double. Hva skal du drikke? Cola. Cola. Ja, nei, så skal jeg ha to chicken salsa burgere og en triple cheeseburger. Og så skal jeg ha en big tasty bacon meny, stor. Ja, lykke. Jeg vil heller. Kan jeg få en sånn, sånn 18-pakk med chili cheese tops? Ja. Da tror jeg vi har det. Jeg lurer på bare hvor faen feit er du da? Det alt etter meg, skal jeg si. For til informasjon, vi skal ta mat en hel familie. Familien... Ja, familien Willumsen skal ha mat. Ja, Willumsen var det ditt. Heter du Willumsen? Willumsen. Willumsen, ja. Du må holde deg for litt der. Han har bestilt hele McDonald's på Langeunen i Bergen. Nå vi midt på setet på Dekanikeren Haika, storproduksjon av film. Det står Jottis der nede, han står klar til å filme. Og så har vi Veronica i følgebilen, sjåførfølgebil. Så er vel han her straks regner han med. Han godeste Alexander med E30. Hvor er han? Hva er det de sier? Der er han, ja! På denne svingen, ja, det er ikke svingradus på den der, vet du. Har man servo på han? Jeg tror ikke det. Det ser ikke ut. Nei, jeg tror ikke det. Han sliter veldig med svingingen sin. Hei! Du blinker kjempelenge på motorveien. Ja, du blinker til høyre hele veien. Jeg tror du blinker til høyre i sånn 5 minutter. ANG 63. So he goes to drive in and he's like, wait, this ain't fucking happening. Literally. Damn. Oh. It's purring. V8. Where's the air conditioner? You got air conditioner? Yeah. Oh, the North Middle. It's, I feel like I'm driving a Cadillac Escalade or a Suburban. Yeah, it's pretty similar. Yeah. Helt igår. La meg følge med svingen først. Kanskje ikke inn i her. My front blink is working. Just look up, baby, it's working. Da har jeg kjørt Joakim til Salhus igjen. Ja. For du skal reise tilbake igjen østover. Skal unna deg nå. Sammen med han Rob. Med russebussen. Jeg tror vi skal kjøre med han i... Jeg tror en buss som bruker 10 timer over fjellet og sånt. Det blir gøy, det blir gøy. Bare kaos. Så hvis du vil ha med deg hvordan det har gått med Rob og Jottasen, eller Joakim Ottasen da, som det er nå. Eller Jottis, eller hva man har. Ja, eller Jottis. Så må du stikke inn på kanalen hans og følge med der. Få noen klipp her også, men det meste blir på hans kanal. Så stikk inn der og se. Og så får jeg bare takke alle for at dere har sett på. Tusen takk. Og husk å... Vær snill med jentene. Ja. Vær noe snill med jentene derfor. Uleste! Ha det! Ha det!